mange som benytter påsken til å reise, og vi har fått besøk av en fyr her, en USA-fan, som tilbrakte hele sin påskeferie i New York. Og han skal nå gi oss tips for å få et best mulig opphold i storbyen. Ja, velkommen til deg, Jørgen Brekke. Tusen hjertelig takk. Hyggelig å være her. Ja, du var jo i New York nå i påsken, og du mener at en drømmedag, den burde starte på Rockefeller Center. Hvor da? Rockefeller Center. På? Åja, du mener Rockefeller Center? Ja. Åja, for at jeg skjønte ikke helt, for du sa noe om Rockefeller Center. Ja, men så heter det Rockefeller Center, så det er litt vanskelig å følge med når du ikke uttaler det riktig, da, kan du si. Så. Ok, hvordan anbefaler du å legge opp en dag i New York? Altså, en dag i New York, så er det greit å kanskje ha en sjokolade på baklomma hvis blodsukkeret skulle synke, og det finner du på hvert eneste gatehjørne. Altså, i kiosken der, du får alt fra Snickers, Butterfinger, Yorkie, Oreo cookies, Skittles, sour Skittles. Når man skal legge på langtur i ja. New York, så kan det være lurt å ha en sjokolade i bakhånd. Ja, det er veldig lurt. Og det som er litt synd, de har jo ikke min favorittsjokolade der borte. Den der, hva er den heter på norsk? Den der Daim. Daim, ja. Ja. Daim, det er. Daim, den er veldig god. Den er norsk, ja. Ja, og den der Stratus. Og Hobby, what a great name. Og Walter's Mandler. Ja. Den er veldig, veldig god. Ja, alt dette er jo norske produkter, og det uttales vel Walter's Mandler. Gjør det? Ja. Er det sant? Ja. Hvordan sa du det? Walter's Mandler. Walter's Mandler? Ja. Det er veldig, sånn, veldig artig når du sier det. Det hopper liksom, det synger litt når du sier det. Walter's Mandler, det er okay. Veldig artig språk. Vi skal rinne om reiseplaten her, men kan ikke du gi oss en tips om hvordan man skal forberede seg på forhånd for å få et best mulig opphold i New York? Det beste tipset jeg kan gi, det er vel å gå på internett. Altså, ja. Du finner jo alt på internett disse dager, altså. Det er alt fra transportation, accommodation, great stand-up comedy clubs, og du har jo alt der, liksom. Du finner ja. Det beste så på internett. Så det tipset egentlig er å gå inn på internett? Internett. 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 Altså, du må liksom... Internet. Det er nesten stum. Internet. Det er nesten stum til uten til. Internet. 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 Det burde være tunga lenger bak i gangen. Internet. Ja, Internet. Så vil du få det beste oppholdet i New York. New York. Ja. Så anbefales det altså å gjøre litt research. Research. Ja, på internet. Ja, på internet. Internet. Det er nesten russisk på slutten. Takk for at du kom og ga oss tips, Jørgen Brekke. Jørgen Brekke. Jørgen Brekke, og vi gleder oss til New York. New York. New York. New York. New York.